egentlig til at en fløyer av kristenheten ut det skrottar Guds lov fullkomlig, jeg vil ikke høre om henne. Det akkurat det samme som henter i heimenene. Det at spittlingen, menneskene blir bare spiltere, mer korrupt. Det varst. Det som ikke kunne tåse om for 20 år siden. Til dømes homoseksualitet og alt det her. Vi homoseksuell. Det er ikke kunnet tige på tungene for 20 år siden. Og loven forbjød av tog. Loven helt oss i attor leisalevna og ætlens lukona. Sjålt landsens lover. Ja. Og moraleren i falskjennom. Moraleren var høylor og rattor og i falskjennom, og særlig i fyrjun. Ja. Men så gløyer alt, og så har man til jaunan at, ja, men altså, launar ikke up to date. Launar ikke, det nødt tøy, altså, vi må ratta launar til at så at det ombå akkurat tøy. Nei, det eneste som rett til å boldra nevan og Boris sier, komme atter til å lorstender her som det region fra. Det region, ja. Det er ikke langt mening å brøyta launar etter hvordan lengt folk ferdig i sin spittlo. Så du spilt der lauer. Det er lorstender. Det er halvhjerner. Det er deg og gjørst. Det er satans unkar. Ja. Og så hendet det i kristenhøytene at man tenker bare å totalt skrottar til tutjeboin. Man må ikke høre om deg. Ja, for mer sier det man bare til, det sier mer bare til at det er nekka det samme som hender i heimen. Man orskar ikke høyre hva det er rett og rengt. Man orskar ikke høyre det. Det er akkurat hva det er. For man er spiltur. Man er spiltur og i hjertan. Så kan det godt være at man hever en sera pena og hampelige fasado, men det er det øyneste man hever. Jeg skal så garantera det. At det er så mye orska fire Guds lov, og hver etter måte til det at elska Guds lov. Det er så mye orska fire henne, og ikke orska høyrene nevnta. Det er lovløses menn. Det er å fyrrenner til antikrist, og jeg skal så bomba til og gjøre av at det her var antikrists anta. Det er ikke en gang godsbøtt. Det er ikke en gang godsbøtt etter munnen ærlige tidsje. Nei. Ja. David i Gamla testamentet, han på nekva matar, øyla nekva matar, og et profetisk forbøylet på Kristus og okkom kristne. Han hei høyla i andan. David var salvaur. Han kjente Herren, Herren tala vi han, han gikk vi Herren. Han gikk vi Herren. Ja. Og Kristus så av Davids linje og at. Ja, sonur Davids. Halleluja. Og David, han kjente Herrens nøye. Han kjente Herren fullkomlig. Men hva sier David? Han prøyser Guds lov. Han elskar Guds lov. Han heier en av søren dans som ikke som nekka høttande, nekka som han var benjen fyrir og som han var nøyder til å halda. Nei, han elskar henne i hjertan. Han elskar henne i hjertan. Les salmaner. Ja. Han sier det flere for han elskar Guds lov. Les Salmon 109. Halleluja, søren dansme. Jo, og det skal man gjøre, søren dansme. Hva skal du? Vel, han ikke. Tøy at gjerst du ikke til, hva du hva du så erst? Han lovløses lorstente. Drakk og råd hva du erst. Ja, jeg kallte det bare til omvendinger, lett ikke pett ut da. Vend om. Du er en antikrist.
Du en antikrist. Ja. Elskar du ikke Guds lov? Og varst du kvært? Loven bare oppfylt i Kristus. Og varst du hver loven var gømt ut tabernaklen hon var gømt søren den som inni i sattmallasjen. Nu varst du hva sattmallasjen det symbolet på? Hon symbolet på hjärsta. Ja. Hon symbolet på hjärsta. Vet jag kvært tabernaklet var trudalt. Folkaren til høyleia og til aller høyleiasta. Og tutt likam trudalt. Og nu tutt likam tempel høyleia antans. Her var tabernaklet tempel høyleia antans. Nu tutt likam tempel høyleia antans. Og til åttast av folkaren til kropperen tjadar. Til høyleia til salen tjadar. Det aller høyligste, det skal jeg holde seg til å si at det søren dans med anden tjater, eller hjertetjater. Og hjertetjater skal være avslett via så blaue, rønsa fra en ringar samvisko, og inn i øytunne hjertet skal jeg holde seg til å si at hun pinsa lort ende. Her er Guds lov å være. Er hun ikke her, ja, så hever du ikke Guds sattmala. Så er du ikke evans av sattmala. Du satans bad. Du satans bad. Ja. Jeg kallar det så digitalt til omvendingar. Det kan satans ungar. Pinsa lorst enda som sier til at loven fjerna og at hun borstur. Hun ikke fjerna. Hun ikke borstur. Og så snakkar de bare om nøye. De kunne ikke heva nakra nøye. Hva skulle de heva nøye fra? Det ikke synd hvis hun ikke lov Hun finnes det ikke. Hun eksisterer ikke. Loven definerer synd. Og han som så ikke flutjar fra sin synd, flutjar til Kristus fra lovene, til loven dømer det. Det skal hun gjøre. Til det fjernene, til at det reast lovene, til at det vet at hvert, til det slik noe til det ikke gang Guds bøtten, at det må en ærlig at ikke, til det fjerne lovene. Til fjernene, til det reast henne, til at hun konstant dømer det. Hvorst du hva det ikke en sånn Guds bøtten, og et satt Guds baden som avslett ved Jesu blå, kjenner han og lever og i hans dagliga vilja, lever i hans vilja dagliga etter hans bovun, det elskar Guds lov, det reist han slett ikke. Det reist han slett ikke. Nei, du skal ikke likva. Nei, det skal være så lengt fra du at det skal likva. Du skal ikke drive hår. Nei, det skal bare så slett ikke gjøre. Ikke en gang i hjertan. Og så videre, så videre. Det er et godelig menneske. Og et godelig menneske som tåler øyne og hverja anmenning, rattløying og harstan. Øyne og hverja. Det lukker mye. Det er bare at de som lever og opprører med det gode, som ikke tåler at høyre anmenning og rattløying. De tåler ikke høyre det. De blir pura gassvøk, og de får likva det ut, og sversta det ut. Og de er simpelthen likva om det. De likva om det. Det kan de gjøre om meg i det. Høyt, rævlig nekv. Det er javna noen kommer til mun og sier, du vet ikke, nu kan de si at du har sagt det og det. Og det har vi så slett ikke sagt. Nei, altså, jeg sier bare, vet ikke, nå har det liggen. Hadde liggen, det har vi omgang sagt. Det dreier mun åren, vi vilja. Det setter ting sammen, det setter åt ting sammen med omkring høyt øren, og så får det omkring høyt fremmandan. Og fremmant østligt på sjurtog, ja. Det er jo avlignende. Det har ikke forstand. Det har ikke forstand. Ikke forstand. Nei. Så tid pinsanisser som detta til å sige til at lovene fjerna, de tror fullkomlige blåster, det er ikke Guds lov i hjertan noen gang. Det er ikke vår lovartalven der, og ikke greier hjertan. Så er det en dans, men det viser meg bare til at det er ikke en gang av Guds falske. Det er ikke av Guds falske. Det er ikke av nakle gjerne. Hvis jeg lovar talven er ikke lidja gandar inn i tikkara sattmalørsk som tikkara hjärsta, ja, så har du ikke finnet fra god. Det er ikke av hans, slipp det kom vekk. Eller vend om. Det er det øyneste jeg har å si av vittekon.
Det är inte större synd du kun. Maren ger du kun nej till avvändningar. Helt ärligt. Och det sälja till hesa barnissen som sitter så jag linten kvar en tuschmorgon. Måste det finns nej till avvändningar till bärs. Och Jesu namn. Och det säger Søren Dansen till att jag älskar mot folk. Det är vittlöjt detta folk. Det är vittlöjt detta folk. Jag säger det är vittlöjt detta folk. Ja. Det kan noss hötta nisser. Jag har angar respekt. Jag har ansteg för det kun. Angar respekt. Ikke gram. Ikke ett gram av respekt för det kun. Man har förbarmat sig över det kun. Satt med alla örsten var det höjligaste i tabernaklen. Det var hjärsta och till höjla. Det var här och allt åt jag värda. Det var här som allt. Nej, det var här som allt värmön. Allt det som allt hit var bara dreja sig bara runt om det. Vet det att du? Vet det att du? Och det tog ju boyn det einaste som god självor skriva vi så nu egna fingre. Vi så nu fingre skriva han det tog ju boyn och gå och då han skriva det så många bestämt att Moses högte steintallarna ut ur klätterna. Men Herrens hand skriva i det av steinen. Ja. Moses högte det så ut. Så blev tabernaklet gjort och inne i så själv var det satt med alla örstene som var hjärsta och ötlån. Det var av henne hans närvaro kvilte. Och uppgiver här. Och i mittlun keruparna. I mittlun keruparna, ja. Här var Herren. Och ena från varje skulle så hövsprästen in. Och stötja blå i av en löjdaläson. Djure, lampe. Och här. Och sottmala. Sottarlåtje. Ja. Halleluja. Halleluja. Nøyestålen, halleluja, ja. Men inni ui her, var det tutsi bøyne, ter vår sattmalatalven der, stavur Aron som blei meg, og en krukka vi manna, ja. Det var det som skulle ligge inni ui her, inni ui her, halleluja. Og hva er stavur Aron som blei meg, la meg spyrja det kun til, vet du hva det er? Ja, det var krutje mellom Guds folk, klantor, Kora og hans herskali røst seg opp. Ja, jeg vil si at det er etter pinsa herskali i det. Ta røysa seg opp og i møte Guds myndeløyka i middelen hans folk. God har vi sett myndeløyka og god har vi sett av oss ting som er bare av honom, altså, som er sannløyken. Ja, ja. Tar som styrer av middelen Guds folk, eller tar som heva nekra myndeløyka, tar er av sannløykan, og tar innsetter av herran sjálvun. Innsetter av herran. Ikke omkron avfrelst bispe nere i Danmark, eller i Sverige. Slett ikke. Da innsetter av herran sjálvun, ja. Og tar det så var krutj, eller klantur i middelen tar her, tar så det vi det lykkes vel av Guds folk. Vi hver er tid, Moses og Aron, til at være nekka som helst, til at se nekka som helst. Men det var Moses og Aron som var sett av herran. Aron er tala til der og sett tøyr. Ja. Og så kom Kora og hans pakk her på hans pinsa pakk her på og så det til pinsa og for en større part baptista pakk og så det til vet det lukas vel herran. Og så sier Herren ja jeg skal vite jeg skal vise deg hver er min mavor min ja, kvann jeg har sett la støyra, til at staveren er akkurat som en veldesspråte. Det var staveren som Moses som gjør de omtrende. Ikke staveren, men han brukte staven. Herren gav hon denne staven som et tegn.
som ett ampo att göra. Han brukte stäven till alla undren som han gjorde. Ja. Och så gav Herren Moses i Aaron som hans högra man. Hans hjälparman. Och Aaron brukte ofta stäven till Moses. Men här så gör det alltså till att Herren för att visa kvar och Herren har sett till att styra. Kvar en Herren har givet myndelöjka. Och det och jag åker att folk av sannløyganen. Sannløygans folk. Det er ikke av Petersens lænen. Det er ikke av Jakobsens lænen. Det er ikke av Høygårds lænen. Det er ikke av Nikolaisen attene. Det er ikke av Hansen folkene. Nei, det er sannløygans folk. Det er hva anda du hever. Hever du sannløygans anda, eller ikke. Det er det som det er i akkurat høy. Vi er søren som ikke bøtene av holden, vi er bøtene av andan. Skal jeg holde seg til å kunne si, så bare framlige. Ja. Nå, Herren visste så, stavene skulle ligge her bønt i øyne natt, og så fører det tull opp morgen etter, og Herren sier, han staven som blomar, han er han som jeg har sett. Og staven til Aron, han var blomauer. Blomauer etter øyne natt. Det vill säga han stäveren själv har skått fram spyrar och här börjar det komma grön blå av han. Han var livande. Och inne var så steindejer pinsastävar som fjärna Guds lov, inte av Guds folk en gång, inte hava Guds lovar talver och i sin sattmalörsk som hjärta. Vi god förbarmes givet till kon. Man har inte gjort det något till omvändningar där vi försökt. Han kommer att kvar jag lötte, vi tar tjaut och ja. Och han, när stäveren skulle ligga in i sattmalörsen i ösnen. Ja. In i tunne hjärsta. Det att du är av Guds folk, du älskar sannlöjkan. Och gärst du det, så skal Herren nok vittna in i tutt hjärsta kvart han vill du skal göra. Ja. Kvart han vill du skal göra. Halleluja. Takk og lov. Jeg søren danser med takk og lov. Herren dømer rettviselig. Han kommer å rutta. Han kommer å rønsa sitt kyrkjeli. Han kommer å rønsa et pinsa dansant i harskali udersunne kyrkjeli, hvis det ikke vent om. Han kommer å rønsa kyrkjeli fra harskali. Han kommer å bleka harskali udersunne kyrkjeli. Takk og lov. Ja. Det som ikke elsker hans lov, det som ikke rettvis, oi sunn og hjärsta, det ikke av hans falske, slett ikke. Nei. Det slett ikke av hans falske en gang. Og som så rævlig ofte han har sagt, det ikke det om du har feilet uten løyve. Ingen av kunne feila fruer, men det hva du sier. Det hva jeg støvet du har til tingene. Det det som avgjerande. Men det var alt sinta, det slett ikke det. Det jo som rævlig ofte han har sagt, det bare Jesus Kristus som hever og i sinne løyve oppfyllt Guds lov. Fullkomlig han. Og ta i han kommer inn i ditt hjärsta, så loven oppfyllt, og i prinsippen av honom tunna vekkna. Han oppfyllte lovene. Ikke for jeg prekva nekka om seg sjálva, jo, øysene. Det var ikke hver han han den øynast som hever oppfyllt Guds lov, og hva det til det tutsi bøyne. Han beid omgang til det tutsi bøyne med han levde. Og han den øynast som hever klara til. Og ta i han bøyr ut i hjärsta vi heilig andan. Så kan det bare brøyta tutt hjärsta. Tutt hjärsta ikke brøyt, så lasner at du først at elska Guds lov sjálvor, og haldana sjálvor at han har blivit et Guds barn, Jesus Kristus bor i tunne hjärsta, så det bare tegn til vårt kvært, han bor i omgang i tunne hjärsta. At det som du snakkar om at du blir frelstur, til falskt. Og det typisk i det,
Att det kommer några nisse vid två med gitarren och skulle hålla ett möte i omkring bygdehuset och det är bara trallera och krokodiller tar och fortäljer söver och ditten och datten. Där det var inte förstånd på Guds ord. Tar läsa inte Guds ord systematiskt och jöknon. Tar lite bara hopp och dans i middelen vers. Tar leva bara på mannakotten. Ja, och tar då att spela tryggrepp och synja en tal sanger. Och så synja där här och så bjöd fallet fram. Och ta grata säkert och groligt och ditten att klaska händer och så skulle det ödas för att vara blivit frälst. Nej. Överhuvudligt inte. Det snackar oss slett inte om synd. Det snackar oss slett inte om synd. Det låter slett inte Guds ord upp. Snackar oss slett inte om Guds höjla lojka. Guds kröv. Och det är avkladd och slett inte syndaren. Det är avkladd och slett inte. Det är uppmål av inte Guds rättvise. Och uppmål av inte till att Guds rättvise är bara uppfyllt i Kristus. Ja. Och överhuvud vill det rävliga lite lätt upp och för att Golgata verset innebär vad det märker vad Jesus gör det här. Vad det var för en människa som här hur det blir till att alltså att det här omskiftet här bort. Han dog för våra synd. Och han blev gjord till synd och hur det blir till vi kunde få hans rättvise. Vi bytte om plats. Kristus och Kristus och to att jag hinner här och hej du hinner här så hej du fär ner i helvete akkurat som Jesus för uttrycka det är men månaderna i världen han att to är omkant kom upp att men Jesus här och i tog rum hos det och han får ner och i tojna hål och ner i helvete och uttrycka det är men han var starkare än Satan. Och det släcker som så pinsanes när säga att Satan plava i han intill sista löten. Nej, Jesus kom ner här och han fyllde i Satans under. Han sikrade oss bäj Satan och deja. Och han kom sikrande uppåt vid liklon dejans och helgar. Till akkurat att han gör det. Ja. Han sikrade. Så han har uppfyllt mina hål då. Jag av rötten att en hål a pit down in hell. En hål ner i helvete. En fångsel. En kläva. Vi då gör en kläva ner i helvete. Men jag Jesus Kristus och jag vet all. Jag ska inte säga allt nej. Han sa han lovar till affära borstur av fyra byggvagns där till sina räkno. Och han tar sig om till att han ger oss ett rygmanshus. Halleluja. Det var ett rygmanshus för Jesus Kristus. Halleluja. Tack och lov. Ja. Sannlögans folk till det som ber stäv arons du. Stäv arons. Och ta i sannlögen ljauar så är liknen avduka. Ja, det finnes Eva som folk som två halvt om liknena till sin egen glättan. Till sin egen glättan. Men tajmen kan man inte tacka sig av. Man bara tala sannlögen så som man är. Och sannlögen skall göra tikkun frujar, säger Jesus Kristus. Ta i sannlögen ljauar ta höra sannlögans folk han visar i hjärsta hatta säger amen hatta var det hatta var det ratta ja hatta var det ratta locksins kvar sjöre blå sannlögen av när det kom några allar här för cirka 20 år sedan hade finns en fastlärd ur norra och så har där lyska sannlögan bort från Guds folk men inte allon nej inte allon. Jag uppdaterar att det är att finnas en folk och i förrjun att han har så rävlig vittlönsna som gick för sig som ännu det att hålla fast vid sannlökan. Ja. Jag skriver till mun och tacka för det. Tacka för det som jag har sagt. Sannlökan om Guds lov. Att ha du erst frälstor ta böjren ut din hjärsta. Och som det tog ju böjne. Tog som jag långt har sagt kärleksboj kan delas sönder två. Älskar skall till god och älskar skall till nästan. Teiba i bojene kunne delas sönder tutjo. Ja.
Det første tror jeg har vi god å gjøre, mittlen det god, og så det neste skje har vi til og nesten å gjøre. Hvordan du skal være i heimen. Ja. Snedet av god skal bare gjøre tro på opp etter, ja? Nei, bare tro. Og til og i grunden til at du skal ha han som tog god, og ankan annan. Herren sjálvan som tog god. Det er det som han krever. Ja. Ikke til bil. Ikke til narkono for paven. Nekru menn det er for goda sunna for skalda av kono mer enn herran god. Det kan lorstentar. Let herran være til god. Og let oss teisina fylgja til her. Let han fylgja til her, ja. Eller kan hun ikke til her som man bare skruppe av. Og til oss med takk at det gjør det. Det var sinten til Adam, det var til at han øktest mer sinne teis, enn hva han øktest herran god. Ja, han lortet etter henne, heldre enn etter herran og gode. Skulle han slett av kjørst. Jeg kom for å boja til her, jeg lortet etter nekkere teis langur. Ikke øynar til øynast og atler gjøren. Oi. Så kone folk ikke vil være omtilgivet som mann, så er det opprøret med Guds ordningen. Det er egentlig fullt av satans anta. Og det har vi sett sjøvnfyrsagt. Sjøvnfyrsagt. Det er tilregnet som myndeløyga fra mannen. Herren er vi givet mannen myndeløyga i konene. Og det er vel aldri bortetidje. Ikke for meg der i himmelen. Og gjør den i erda så. Og gjør den i erda så. Ja, om det så stilla det kan kroppe, alt falskene rundt om alla hjørnene, og sier nei, det er ikke så er det stadigvæk så. Det er stadigvæk så. Enn ta i Nya Testamentet. Ja. Ta i Paulus tåsar til møynighetene og anmenner om hvordan familien skal være, så kommer han alltid fyrst til det. Kolossebrevet 3, Efesusbrevet 5. Han sier fyrst til koner, vær i undergivna for månedekere. Han etablerar myndeløygan fyrst. Hvis han ikke myndeløyga så er bare kaos og krutsk, og til hver videre kommer til det. Vi anstår lovene, hun er skriven opp ur helvete. Ja. Hun er skriven opp ur helvete. Han er janstår sataniska loven. Hun skapar krutsk. Det var ungen evig om det, hver var høtti i husen da jeg vaks opp. Ungen evig om det. Ikke bare i okkar heime, men i hverjum tog øynaste heime og i Rytevik. Man kom inn, man sa da av mannen til å være menn. Man sa da av konen til å være koners. Ja. Her var en grøyer moner, som kanskje ta hver smavis byrja av rett utjannast, men han fanns her. Og første 100 år etter, så er han enda kjønnligere. Fullkomligere. Mæveren var stjauren, han var bosseren, han var høtte og husen. Og til det plass som han vil finne fra gode. Ja. Og heldur enn at liva og skruje skrævene fra omkring teis skal leve det som atler alt mot liv. Jeg har funnet det av tog til så rævlig negv bedre. Halt rævlig negv bedre. Ja. Jeg var fri av sin heime. Fri av sin heime. Ja. Det er fløyte, ja. Om jeg sier det kun. Nei, det skulle du så bare få høyre. Ja. Og vet du hva King James sier? Vet du hva King James sier? Bibelen, King James Bibelen, han gav å ratta. Den ordentlige Bibelen, vet du hva han sier? Om tekken koner, hva det da jeg være? Hvis det ratter ratt. Det da jeg være heima. Heimagengande. Apropos Elis ad. Nå høres han er bare heimagengande. Jeg hikka sutt, sier han. Hikka ta raska. Det vil jeg sige. Men at det er pura vekkas. Det er pura vekk. Jeg King James Titus kapitel 2. Fra vers 3. The aged women likewise that they be in behavior as becometh holiness,
not false accusers, not given to much wine, teachers of good things, lærarar av gåvonlutum, that they may teach the young women to be sober. Der äldre kvinnorna skulle lära sina yngre kvinnor att vara edruliga, to love their husbands, att älska sina äkta män, to love their children, att älska sina barn, to be discreet, att vara holigar, chaste, kuskar, keepers at home, passarar vi hus. Hver kvinnorna plås? Det som en karrierekvinna og en stjórasessi og onkron stående? Nei, det ikke hennara plås. Øyer bøtten, så hennara godgivna plås å være heima og passa søyne egnu bøtten. Ja, søyne egnu bøtten. Hon ikke rett til, og det forkastelig og satanisk og avgodelig og anskrämmelig så en kristnare kvinno at tvøyta sine bøtten inn og omkran godleisan, forskaldajan sataniskan badnager og med en håndfyr dansande, hoppande, rennande til hun sjukat penkun. Hon karrierekvinna og i tru bøtten, så kjøtt som det 8 år gammal, 8 år gammel, så hivar han dina badnager. Men har en ruskade til teis. Men har en ruskade til, ja, du var dansande og du var dansande etter Satan din teis. Du var drien og lokka av 18.000 litrar din teis. Du er ikke godlig for 5 år. Jo, kanskje 4-5 år. Men det er det eneste du først. Det er ikke det som min bibel sier mer, ja. Og Victor Dahl tar skriver bare husligar, så. Hva skal det betyde? Ja? Nei, passarar vi hus. Passarar vi hus. Keepers at home. Ikke keepers of the home, men keepers at home. Passarar vi hus. Kvarskje møyr, edla minne. Men jeg vet vel at folk tåler ikke høyre Guds ord i det. Du skal bare lykke skøyt at om øksene av der, så sørst du, ta du vokst opp, ta du vart lytte, at så løsner varte. Så løsner varte og Rydvig ta jeg vokst opp. Og ønsken vær skiltur. Nei, jeg får spørre etter 3-4-5 dronjen i Rydvig. Jeg var sagt hver kom inn, så var en mamma kom ut. Typisk var en uøvnen fyrklæge. Vi kryllet hun har, og så var jeg stauren brillon. Og så kom han inn, han og tann inn. Jeg kom bare inn, han på kameran. Dette var altså mitt om dagen. Pappan var til arbeid til kl. 6, arbeid leier der òsne. Tar var for sirkjærner. Så kom han inn, ta lukta jeg ballon, alt var så rønt og vask, alt så ruddelig og alt så døyligt, altså. Så døyligt. Ja. Jo. Og så kom pappan og hjem, typisk, man så slanka av der seg av en bunch i køkken, med en døveren kaukai. Kona gjør det mat. Skiloi. Skilsmissa kun spatel, det snakka han ikke om en gang. Nei, og jeg vet vel hvor, til det var Arne den satanska jaunstøvan kom. Og da jaunstøvan kommet upp ur helvete, I sier det kunne enda en affær. Ja. Hon ikke åmanna fra, hon så bøyntur negra, hon stinkar av helvete, hon knust okra samfunnet sunter. Og kjem bare gjerra det vi til folk vender ikke vi etter. Folk elskar ikke Guds ord, de elskar ikke Guds lov. De lovleis. Jeg færre så bare til helvete, vet du kon, hvis det tar ditt vilja. Det færre så bare til helvete, fortsette bare, det er så dundrande vi til helvetes. Det her ditt færre færre, kan du bare si det kon. Jeg kan bare fortelle det kon da. Og etter en tag kom inn i Guds møgnjøyt. Man kommer inn, så stender en kone folk at teis her, og tidsist kunna heva myndløg i mannen. Anken kona, og I allar verden heva myndløg i mer. Det kan fortelle jeg til kun. Ikke øyntan, øynaste øyn. Ikke øyn.
Det kommer ikke kone for å skrumsla stande en talerståle og hava myndløk i mer, teka Guds ord i munn og læra meg hver skapet skal standa. Nei, her kan ikke slett ikke. Ikke nærkant hui. Oi. At det er bøybelst. Hvis ikke du har suttje til, så er det ikke leise bøybelen enn. God hever skapa ordan og sin skapaverk. Han har sett ordan og jeg er 4 Korint 11. 4 Korint 11. La meg bare lese det før, sko. Jeg var ikke så litt respekt som jeg hadde kunnet hava for det før, sko, enn hadde tøyma et sama borg og lydsinter, så sutt jeg det til at her stender akkurat det sama som ut i ensko. Og til kunne gjerne kalla meg svekkan. Ja, det vil lengst det kommet ivra til. Kalla meg bare svekkan. Ja, det gjør meg kvart til fra. Jeg vet at jeg er ikke svekkur. Jeg vet at jeg er alltid god. Jeg vet at jeg har hans år i min hjärsta. Ja, og jeg vet at jeg har det ikke. Flertall jeg hadde kun. 4 Korint 11, vær til etterfylgjere av mer enn ta som øysene av Kristi. Nå pryset til brøver at det minnast moin i atle loton og halda fyrirskipannar, som handa i til konter. Han fyrirskipat om tingen som det skulle være. Så kommer han til øyne fyrirskipan her på en veien, men jeg vil haft det kunne vita at høver kvarsmans Kristus, og høver kvinnernar mæveren, og høver Krist god. Vi tar alt kvarsutt høver. Og mæver ikke bare fruer til å gjøre akkurat som man vil. Når en kristen mæver hever, ja, faktisk hver en mæver er gjør. Ja, høver kvarsmans Kristus. Han egentlig han finnes alt valgt i himmelig å gjøre. Og i himmelig å gjøre. Ja. Og han vil undergive seg som fægir. Høver Krist god. Og konan ikke javnstidla med mannen, fløyti av kvært om alt tinge skrutjar og stender høtten og dansar spiller grep. Det kommer akkurat det samme. Konan under mannen. Og hun ikke til, så hun full av Satan. Så Satan tøft henne og fyllt henne vid javnstøv hoksande. Så hun lyser for henne kvinne og ditt og datten. Ja. Og ta være bare endalest krutj og høymen nå. Ønske frigjør. Du mæveren finnes ikke i øyasene her. Ikke hvis han i ordan, altså. Hvis han en gjeldur lortende, ja, så finner han seg i øyasene her. Han hoksa bare om at sitte ikke til fotball i loksjåret. Eller han vil bare røyma fra høymen. Men han en godlig mæver som vil hava tingene å være rødt, så som Guds år sier, ja, så krever han til at du være hun undergiven. Og som jeg langt har sagt, jeg vil heller ånka kone hava enn å hava en oppblåsta teis som brølar i ansiktet av meg. Nei. Ja, det er jo sånn det var jeg skriver henne av, men ta det som nu skriver seg selv av, ja, så er det bare tar et problem. Jeg har haft tvær til å bor avskriva seg selv. Ja. Jeg sier det så etter vi Guds ordre, og jeg synes ikke hvordan større skatt jeg finnes. Det er en større skatt jeg finnes. Ja. Halleluja. Jeg først jo mordla minni en halleluja. Jeg vil ikke fortelle det bare. Jeg fikk en nasjon. Tuljan i 2009. Halleluja. Ja. En James Steiner la av båren her som jeg sitter tutt. Pick a little James Steiner.
Og jeg vet ikke, det var akkurat som om han ble knustur. Han ble knustur, akkur fettler man i han, og så jeg vet hva hender. Det han var så illa vekker hitje på. Altså han var himmelsk, lille James Steiner. Så ble han knustur, men hva hender ta? Ta vaksan. At han ble knustur, så ombrøytes han vaks, og han ble så risa staurer, altså. Ordentlige staurer. Det var ikke 15-20 centimeter staurer støyner, James-støyner, diamanter eller et eller annet, jeg var ikke. Han var mest kvitter. Her er Sindra Ljøsablaven og især. Sindra Ljøsablaven. Og omkring rettelig han skjer i Ljøsene som kom fra honom. Og her lå han her av båren her som jeg sitter i tutt. Ja. Nå er til å komme nekve med automer, så jeg begynner jeg tøya. Helt rævlig nekve. Og til jeg vet hva det er, Satan vil til at jeg skal djevast av tøya. Nå kostar det at det er hatta. Nå kostar det at det er hatta. Vars kvart, jeg har lengt sånn gjørst til av min hjärsta. Herren! Lengt Arren jeg var byrja av tøya, at Herren er nummer 8 min hjärsta. Altså han er nummer 8. Du kan teka alt. Du kan høyja mine hendur av. Jeg gjev ikke Herren og hans år framvar nekrantøy. Nei. Først skal jeg dodge ut av gøtene av hunkere. Ja. Og ta jeg sier hans år, så må jeg ødel hans år. Alt skal være rett, hver snikk og prikk, fra permo i permo. Det er det som jeg arbeider vis lunsjen. Jeg kan ikke her og be om til at jeg ser glittno enda til å pinsa møgnhøytene og glittno baptistamøgnhøytene. Hvordan nekker jeg baptista prætkommanden tar i samme leire som jeg skriver levna og bæra snakk om nøye. Du fært levleis mennesker, du fært nekka Jesabels møgnhøyter og til å langt kom til skjøntar i norra. Altså, tar han pura mist kontroll av møgnhøyten som jeg har tidlig med oss læreren i norra. Tog at folk skulle ikke som sint langer. Kona skiljas bare fra som mannen åtta nekka som helst. Altså. Bare at det er litt som det strev i et halvt år, så halda der til at ter skilta seg selv at skiljas fra som mannen. Og all formening og avtala og rattvises kjensla og all sint er bare vekk, altså. Nei, Jesus elskar det lykkevel, altså. Han vil bare at du skal ta godt liv. Han vil røysa deg opp at du går. Ja, men hatt det vær omgang det godt for te. Hatt det vær omgang det godt for det. Jesus vil ha det beste for te. For te, for te, for te, for te. Og så stinker hun mannen nyer. Ja, jeg sier hon. Det er jo ikke sen noe annet enn Nudju da tudju hatta minstre. Nudju da tudju ferien hatta minstre. Jeg høyre at tvei ferien sunter. Jeg sier bare, føren fra noen. Ja, jo. Hvordan var det til? Nå, jeg hevde horsta, nå jeg har kjørt i pjørsjøyre det. At det til. Det er for hekseier, for ganteier av tøyarandan. Det var ikke at kine. Er totalt blinda og hapsa av Satan i det. Purasta, nastan i en kamp. Det er nemlig at nå får jeg ta fra seg meg. Ja, nå er søren dans som jeg altså. Ja, så jeg har ikke her og bygge. Nå, jeg har brent nekker fløver, 20 fløver, for å sende der ut til alle headmennar for hans båtskapen og i färgen. Ja, alla runt om allt land, alltså en 20 samman med en liten brev. Och så var det att flunge där av. Att det så talt pushka där till. Då får ökligt. Tar som för lust det. Men det är också meningen. Det är meningen att så flunge där till. Som du säger man, då skulle ha ilt ut 20 år och han øyla poinan tar skulle føle hjertan det er det som jeg kan ikke bli etter at hon var 11 til at tar taumått og vente om jeg råkner der slett sunket til bøtten en gang nei
Nej. Alltså tabernaklet i Gamla testamentet, jag har sagt det långt. Tabernaklet i Gamla testamentet. Det är alltså Kristi likan. Det är Kristi likan. Och vet är Kristi likan? Ja. Och in ju till allra höjligaste här står sattmalörschen och in i sattmalörschen jag lämnar lucka se att sattmalörschen hon är symbol på hjärta. För att la in i sattmalörschen lovartalnar. Hvis du fjernar lovartalnar ut ur hjärtan och Guds folk ju det att to. Så är det inte Guds folk. Nej. Här det inte Guds lov skriv av sina hjärtatalvar kjøttet, så bor helt ikke Kristus ut av dem. De kjenner noen lov utan nøye. Nei, ikke bedreia til kun sjálvar, val sikna nøye til kun. Det er ikke lov utan nøye. Hatt er innlysande. Du måste hava lov, for de hava nøye. Inni i sattmalørsen lov ter tutjo, lov ter boar, lovartalvene vi tom tutjo boven. Og sattmalørsen er symbol på okkar hjärsta. Og man sattar låtje og sattmalørsen skulle blå størtjast av øyne fra Maria, høvespresten. Og her hever du det. Du har lovene inni i hjärsta noen, som fordømte og dømte synd som synd, du synd er synd, synd vil alltid synd, inntil sørsta det, synd vil røysene synd og i tusenarrykkene, du synderne kommer vel åttanfyr. Du slipper ikke innom posten inn i stegen hvis du er en lovløses menneske. Så tykker jeg unkel, tykker jeg stakkals unkel, det er vel åttanfyr. Alla så konar det som får glatt vekk stinka sin mann nyer og hava ikke samvetskubit i överhövor og vera bara kvellajar av tikkun at han var. Färdet heima vidja mennar som det stund ni gör. Färdet heima vidja tøyrøysne. Nei, det färdet slett ikke. Det skal suggere av til drøym om å hårast vidt honom. Det skal suggere av til satans bøtt. Det skal suggere av til kjenner slett ikke god rundt og vero. Det skal suggere av til tævar slett ikke heilig andan, men antikrists andan. Det skal suggere av til tilbya Lucifer og ikke heilig andan. Det skal suggere av til det skal suggere av til du slett ikke av Guds falskje. Til som ikke har hans av lovet hver hjertun. Til øye slett ikke Guds hemmelighet. Til det ikke av sannløkene. Til det er avkom Koras, til det er avkom Datans, og til det er avkom Abirams, som gjør en gløtte opp og tar for livande ned til helvetes. Er det bensje for til det er avkom Torra? Nå er ærlig, vet du. Er det bensje for til det er fyrrennerne til Antikrist? Er det bensje for at tid kommer at kalla inn anda Antikrist som omgant jo avur inn av verens scenena? Er det bensje for at tid lovløses menn i øynans prætikomenn langt å hava forderva nestan alla kristenhøyden og ufarljum, og hvis det ikke vender så fer det livande ned til helvetes. Nå er det pura ærlig, vet du. Og jeg sier det til at jeg elsker mitt folk. Jeg elsker farja folk, og jeg elsker deg som ærligane søkja Jesus, søkja at være frelst, og søkja at være plettfri broer, og han kommer atter. Tid det vil ikke skapa en plettfri broer. Tid det var til for suttla Guds folk. Til for suttla Guds folk var dit. Ja. Tid det var just Jesus Kristi møgnighet til en Jesabels møgnighet. Tykkara lorstar. Tykkara lorstar. Ja. Men Herren får barma seg ut til må Herren djeva til nøye til omvendingar, og det er for sånt. Jeg er ærlig, vet du nå. Og til kunne heta meg alt et vilja. Ja.
Jeg håper jeg så ikke at du kan himmelen. Jeg håper det. At anker at du kan være frelst til en annen dag. Men til det var Jezabels anta. Til det var Jezabels anta. Til det var lært Guds folk at det ikke synd at drive hår. Til det var lært Guds folk at det ikke synd at etta skorgod offer kjøtt. Og at offra til skorgodar. Til det var lært Guds folk at det ikke synd at det gjør ikke om det brauta Guds på. Til det var fjerna Guds lov ut av det gjørstum. Tikra djevlar. Så jeg gjør det kunne rettelig bøynt framlige og harst til trångt og avværing og avmenning. Ja, hon stinker djupt. Og må han bæra ferast ut om alt land. Og må at bæra komme i så nekva øyre som møveligt. Og måtte bæra rådno på en bæg øyre. Og måtte bæra gynnsi og kråpe. Og måtte bæra gynnsi og luta. Og måtte bæra gynnsi og hokk nyer. Og måtte bæra gynnsi og skamma dikkun. Skamma dikkun tvørstur jöknun. Og vi nu piprandi öttafotlen hjärsta. At det var hoa en livande god. Til det var hoa en livande god. Hvis du kommer til himmels, så vil det minst i himmelrujtje. Les Matteus 5. Matteus 5. Jesus sier her, han ikke kommet til å avtakka lovene. Vers 16. Hugs ikke at er kommet til å øye loven eller profetene, de ikke kommet til å øye, men at oppfylla. Her sier han hva han kom til. Han ikke kommet til å øye. Det vil si øyeletja. Av øye. Takk av lovene, men at oppfylla. Til sannelig sier til himmelen gjør for genka. Ein småstaver eller ein stav kraukur skal av onkum vise for genka ur lovene til alt være oppfyllt. Hver som helst og i tessvegna skal brauta åtta av sin minstu bovun og skal læra menn så, han skal være kallet av hin minste i kongadum i himmels. Men hver som helst og skal gjere og fralæra teg, hin samme skal være kallet av mykil og i kongadum i himmels. Nå her trykker vi altså på Luthersa lærer. Jeg har lyst katekismus. Jeg har gjerne litt kjente og i baukehittelen i Aravus, beida lutt luta stauro. Jeg tykker han med pura ratt. Han lærer til pura ratt, pura point, at loven frelser ikke. Nei, til nøyen som frelser, men vi må boa, vi må kunngjera. Ikke boa, men kunngjera, jo boa østene jo. Men på retta måte, lov og nøye. Velvidande til at loven frelser ikke, men hon fyrrøykar hjärsta av syndaren til at hette møte nøye. Han forstender ikke nøye utan lovene. Nøyen skøyner ikke utan lovene. Du måste ha det mist inne og andre tendra ljøse. Du er jo i myskere. Det er jo deg. Det er jo myskere syns på at andre er frelst. Ja. Og Luther, hvis du leser Luther katekismus, han teker alt bøyen i jøknen, hva det betyr, og han sier til at vi utrunne som tryggvante øye at heva bøyen i akkurat gjørsten. Hette er Guds vilje, hette er høylagt liv, og hette er så einfalt. Men vi vet ikke akkurat rettvis og støver framfor gode. Her det. Hva er det? Ja, til av nøye vi trygg, aløyna åttangjerninger, for at han skal røse seg. Og til så pura klart. Til pura fullkomlig sannhet, og en avvigelig sannhet. Av nøye de fleste vi trygg. Ikke av gjerningen for at han ikke skal røse seg. Halleluja. Men som tryggvante, som frelst,
så tar vi liva i ljósunum og ganga i ljósunum og gerarar av Guds vilja. Liva som ljósins bøtten. Så det samme som det alltid har vært, det samme som det var av Abrahams døven, det samme som Moses kjente, det samme som Josva kjente, det var det daglige liv vi gode, det at halda seg bort fra synd, og ikke gjøre det som, ikke gjøre øretvise, ikke liv og kjensko, ikke likva, ikke stjalla, fære med ord, ikke være godere enn Herren, come on, at det en lysande, alt det her en lysande, og du kan telle at du tog fingren, enn ta, du kan skriva det på denne fingrar, at elska Guds lov, øyne som frelste tryggvande, til at elska Herren. At gjøre løyte ur Guds lov, og tekka henne ut ur hjertunum, og tryggvande folke, som bærer innskjer opp i heia Herren, til satanist. Det bøyløs satanist, og det Guds spottelig. Ja. Tid det var slett ikke gjørst goden etter tjenest ved at bare hava blåst nøyene helt ut i proporsjon og samstundes tidje lovene borster. Tid det var skapt et lovløses menneske. Tid det var fyllt Guds møynighet ved Jesabels anta. Jeg tykker ikke heilig andres den modell til at det mor. Jeg tykker ikke heilig anden vil være en pastor av oss når mor. At det av liknende. Og Jesus gjev bare en avvisa tøy. Han gav Jezabel en frest at vende om. Men hun ville ikke. Vende om fra fargen, fra hårdømme søgnen. Hva er det så farlig? Ja, åpenbart. Ja, men var Jesus ikke deg for det? Gjør det nekka, altså. Ja, hun levde i håret, altså. Hun levde i håret, hun hårreist. Hun en hårra. En skøtja. En teis. Og lærte Jesu lærersvannene at ja, men at det her kunne man sjukse om. Åpenbart. Tog at henne fyrdømme, henne båen, virka i det, at alt Jesu lika var blivet kastet skit og levde jo sint. Det var henne falsbåen, det var det som gjør til henne til en svika profet inno. Jeg halte til du lyka. Jeg så ikke til som lyka. Det er ikke godsøtan ur Guds falske. Jeg visste om til kjenne god sjálfur. God er en høylar god. Høylar i anden og det er høylar i anden. Men det finnes også i antar. Og hva er det hvordan man får en annan anda? Ved at høyre en falsk gledebåskap. Og man kan takke med en øre Jesus, og man kan mottakke en annan anda. Les 4 Korint 11, eller 17 Korint 11, og les annars Øystene Galaterbrev 8. Alt dette stender her på. En annan anda, en annan gledebåskap, og en annan Jesus. Ja, så kallar du det frelstan, du heldur det av vanlig anda, men du hever en djevel. Du hever en djevel, du har det omgående til sann evangeliet. Du snakkar om omkring Jesus, men som slett ikke er Jesus Kristus, soner Guds, slett ikke. Ja, jeg har sett det her. Jeg har sett for til jøkna det her. Men man skal bare hitja litt sinter, altså. Hvis ungen Guds øtte er i høvur, ungen Guds øtte bor i en menneske, så kjenner det ikke god. Nei. Hvis det er pura avslappa i for sint, at det gjør han ikke, så kjenner det ikke god.
Jeg kjenner jo så sannelig Guds nøye, men jeg kjenner jo også hans strenghet og hans høylaløyga. Jeg snurrer ikke han rundt om mine fingrar. Jeg gjør ikke vi han som jeg vil, og spotter han, og gjør lyd ur Jesu blåe. Jeg synte på nøyene til kjensko, til å gjøre lyd ur Jesu blåe. Ta du hever lauene og nøyene, og ta i bare tingene ljøa klost, så fast du engrande brottnar, hjertabrottnar, omvendeligar syndarar, som innsutja sina synd, og som kunne drekka inn av Guds nøye. Drekka inn av Guds nøye, og urslite verur og et ombrøtt menneske, som ikke til å kjenne attur, altså. Og at det endelig urslite verur og et høylagt menneske. Og et høylagt menneske. Jeg sier et høylagt menneske. Ja. Okkar høylaløgje ikke bæra Jesu offer. Nei. Det det som det i utgangspunkten, og det det som vi kommer atter til, og atter til. Men det endelig urslite og tær, det at du skal bli høylaver. Ber det til? Ja, det ber til. Men så måste du skjera det av høymene, gå. Du må skjera det av fra høymene. Fyrra Petrus brev 8. Peter og en apostel Jesu Krist til henne fremmand og spjalter ut Jøkken Pontus, Galatio, Kappadokio, Asio, Bithinio. Utvalder samsværende vi fyrvidan Guds fægers Jøkken halkan av andanon. Halkan av andanon. Lytne og avsletting av Jesu blåi. Halkan av andan. Høylig anden halkar til. Fram eller lytne, til troar lytne. Til lytne som blandat sammen vid trygg. Sars du, det stender i Hebreabrevet 8. Tørra året som du har hørt og gagnet av noe, det rann ikke sammen vid trunne. Tar tro du ikke. Tar øyrer kort det fra seg. Og bare til at du ikke vil du høre det, til gjør det til at du gjør det opprøst i møte du. Og i stedet for henne som tror åren ikke gode, her får året inn i hjertet, og til brøyte tøyr, så tar skjøtt og lett å komme for inn og takke landet på en av veien. Og tar du troar anta, og til avverska i allar tåra gjerningar. Bæra tåra trygg, og tar jingo inn, og i Israel, og tauko landet, vi trygg. Hadde det. Men trygg utan gjerningar, hun deg, det sier Jakob. Og så jeg man kan løye det fram og si at nøye, som ikke vi fører et omvendt liv, hun røysen deg. Du ikke møte ikke noe nøye hvis du ikke det endelig ørselig er til at du blir en høylav personer. Og en verilig halgaver personer. Etskilde fra høymen filtre av høylig andan som lever Guds lov ut ur tunne livet. Du løyer aldri. Du stjeler aldri, og du ønsker å halda Guds kvøyle det, og du har bare Herren som til god, her er ikke annet som kan kappast ved han, i røver. Du stjeler ikke, du driver ikke hår, du løyer ikke, du gyrnast ikke, og så videre. Du elskar Herren til god ved ødel til hjärsta, til alve, til styrke. Det er det som Heilig Anden virker ut at du er frelstur. Jeg påstander til at han nødje sottmalen, han den gamle sottmalen fullkomnaver.
Han har gjort det møveligur. Det endelige urslitet det samme som God alltid ville føre til. Som åpenbart Abraham nådde til. Vi trygg. Arne lov var kommet. Han hei Guds lov av sin hjärsta. Han kjente God. Han gikk fram i trygg. Han var ikke nekkar bæsjent i syndare. En ta Arne lov var kommet. Ja. Tog han hei lov av Guds hjärsta. Han hei Guds lov av sin hjärsta, man ju. Hatt det. Hatt det akkurat det. Pura sikker ut i at det som God vil vi okkur menneskjon til vi avbrøtt fra skaparna måttene. Han vil hava et høylagt folk og et ser folk halka honom vandlete til gaua gjerningar vandlete zealous of good deeds stender King James get the good works halleluja og det slett ikke til at man strøyest vi gjøre gaua gjerningar for at blua frelstur nei det slett ikke sånn at hong saman iverhøver sånn som det hong saman til at du kjenner God og du elskar God og du vilt gjøre det som du varst hans vilje du innskjer det du innskjer å bli lærdur du innskjer å få ljus og iver atlan Guds vilja og jeg skal suggere jeg sier det for dere at han fra byrjan alltid har vært den samme og God du gjør det så fullkomlig møvelig for åkken å genge nøyan vi da var finnes nøyene enta nøyene halleluja ja loven kom vi Moses nøyen og sannløgjen kom vi Jesus Kristi Johannes 8:16 men til så puren lysande at nøyen gjør en gang mening hvis du ikke en gang kanst hitje på lovene du sørste ikke nøyene du sørste han ikke ja Lukka så lite som du sørst ljus hvis ikke myrskur til øysene hvis alt bare grått alt bare ønske eller alt bare øyt hvordan skal du kunne vite hva det øyne tinge utan du har motsetningen øysene du vet ikke hva ljus utan myrskur du vet ikke hva hit utan kulta du vet du kan ikke snakke om det utan du har nått til Lukka lite kan du snakke om nøye utan du har lov ja, nu får jeg takke sammen her og si amen men jeg får be for dere først har jeg be for min falske land i falske at du gjør dem høyla i andan og hjärsta at du skal ikke dem godsøyte i hjärsta at du skal ikke dem kærløyga til dine høyla av lov som i grunden kærløksbøye men som kan døylas under tvei elskar skal til god og elskar skal til nastan og som at du kan døylas under i troi og tjei troi opp etter og tjei ut etter tilsammans tutsjo at det til Tun vilje vi okkun hefur alltid vært den samme og at leva et god liv som beheat her hefur alltid vært det samme du tog et avgjør og avbrøtter ja, skal man leva et liv i ljøsnen som beheat her ja, så skal man kunna tåla et hitje etter ødlentunnen året og kunna være lærder oppe av ødlentunnen året og jeg har i bygd om at to åpenberar hetta fyrir hjørstunnen og øynene kvarjen som hefur hørst og takk at du nøye til stegar takk at du når en engrande sunderbrottnan sindara som vender seg til tøyn og jeg ber om at du skånker omvending
till ja, låt mig bara säga det som är sanna frälso. Jag vill så rävla bänspyr, det är så rävla folk som släcker av sånne ner frälst i röver. Tar det gärna av längsan vusta. Så jag ber till om att möta dem här Jesus. Halleluja. Amen. Lauartalven är lau in i sattmalörsene. Och det var en grund till att det skulle ligga här. Det skulle gömmas här. Herren säger det. Och här lau där. Ja, här ligger där en. Jötarna här var funnit sattmalörsene under Golgata. Det här var då. Tar Jesus klarar att komma igång till ötlen här nere i atter och det ska föra Jesus atter. Halleluja. Ja. Tack och lov. Jesus kom köttigt. Ger det kun klar. Ikke hata. Till halta kanske till att är driven av hatred det ger det till. Överhuvud inte. Slett ikke. Jeg hater slett ikke vinterløyt folk. Jeg hater slett ikke folk som jeg hater bare lignende. Men jeg elsker ikke disse stakkals menneskene. Jeg elsker ikke stakkals vinterløyte menneskene. Jeg elsker ikke her stakkals menneskene som jeg har sett så sørst 5-6 år når jeg ferer sånn jeg til pinsene. Jeg har sett sånne folk som tar i hukse om det at han har i hukse om det. Jeg kommer til den nye stå, de er ikke frelst. De kjenner slik ikke godt. Selv om de ganger møte og synge og hoppe og kvart var det. Arma var det og så spurt jeg det gjelder. Arma var det og så manifesterer et eller annet ut av dem. Ikke frelst menneske hever øyntann øynast et eller annet ut seg. Hatt en falsk lærer på ikke over helvete. Nei. Paulus har ikke øyndemon. Peter har ikke øyndemon. Det ber ikke til. Nei. Hadde du falsk, hadde du mennesker som er blevet offer for en falsk evangeliet, de har finnet en annan anta, de har hørt om en annan Jesus. Galaterbrevet 8. Jeg sier det kun da, jeg vet jeg kommer bli hæt av vår. Ja, jag var ju bara till att det kunde bara falska bröver heta mig. Och tar kunde så bara lättare så bara heta mig. Men tar sanno tar för att älska mig. Och de som sannolikt kommer att sätta frihet, de kommer att älska mig. Men de falska de kommer att äta mig. Och ja, det säger Jesus vi kommer att bli heta jag vet inte. Och så vi gör. Men jeg sier bare, stakkals tøy som jeg har gynnsi, hvis jeg sørste og nødje tudjo arni og lagt falskt i fyrjun. Stakkals tøy. Helvete kunne kjøtt komme å bli høyt kjøtt av man. Ja. Det er falsklærere. Ulvar sier ikke noen. Hva er det løyt etter? Ja, nemlig. Her er 17 Korint 11, ikke? Fra vers 3. Men kvøye 4, bær ikkje vi nokre mittlun, og så høggarmen tølte evo tjøkken snifunne søyna. Så løys sinnetikkara skulle være spilt fra øynfalt løyganon som er i Kristi. Tøy han som kjemur, prætikar en annan Jesus. Sørst du? En annan Jesus. Ikkje en annan Mohammed, men en annan Jesus. Ikke den sanna Jesus Krist, son Guds, som er godkommende kjøttet. Nå, når jeg har vært sett da, i pinsanar, tar vi kjenner ikke at Jesus er godkommende kjøttet. Jeg ble blekkar ut. Det er han største mannet jeg ble blekkar ut fra. Her var det om til, at jeg har sagt godkommende kjøttet, og jeg har avtalt til som falsklærer, at jeg med stå og lærte at Jesus var skapter. Det sier jeg var satanisk falsklærer, tar blekkar ham så ut. Tar visste slett ikke hva den at læreren var. Så tar stand og lykten det, så får han det. Tog han som kjemur prætikar en annan Jesus, kvann vid hava ikkje prætika, eller om tid møtteka en annan anta. Kvann tid hava ikkje møtteka. Sørst du?
Det är vi pratikanna gera. Kvann glädjeboskap du høyre, en annan glädjeboskap, en annan Jesus, og en annan anta. Ja, og det typiskt, tar snakker ikke om synd, tar snakker omgang om synd, tar bare snakker om hvordan godt og herlig, tar en herlighetsteologi, og tar snakker rævlig om penger, og tar et trygg, rævlig fokuserer at det gjeriska, og tar øyliga kjensluliga rivner alltid, krokodilletar og syntja og gitarene tralla, men tar andali avkom ver ikkje gerarar årsins, det vil ikkje høyla av nekrantøy. Nå, jeg vil se at her, det er liv i himmelen syntun og bløva vivetøy. Ja. Oi. Prætikar en annan Jesus, kvann vi tar ikke prætika, eller til møttek en annan anta, kvann vi tar ikke møttek, eller en annan gledebåskap. Sørst du? Jeg leser altså 17 Korint 11:4. Og en annan Jesus, og en annan anta, og en annan gledebåskap. Har du en falskan gledebåskap, så det en annan Jesus. Og først når kan anta her, så får du ikke holde antan. Nei, jeg legger ikke ui, og da legger hender at du får tale tungen, du finner en ytterligere anta. Ja. Du finner en ytterligere anta hvis du finner nekra. Ja. Og jeg vil se at det her, jeg vil se på at det, men legg mest til, jeg vet at tungutala og heilig andans laupur og alt de tingene her til, jeg sier bare til kun til at oi hesar tøyene vi nu liv i, hever Satan framløtt et kopi, nekka som falskt, samstundes som ta sanna her til alt du veri her, alt tøy veri her, fra tøy heilig andre ble uthelter, men hatta sier Paulus langt og jeg 8 trus, jeg mener at det tar og trusen, altså og først og alt, Paulus sier at her, han sier det langt og her, og en annan anta, og en annan gledebåskap, og en annan Jesus. Det gjør langt og fyrir seg her. Ja, det gjør det så sannelig også i det. Men lukka så vist som det sanna var til her, lukka vist det til det. Ja. Ja. Jeg sagte Jesus og et halvt år inn i min egna kammer. Be han fylla meg ved høyla i andan natter og fylla meg ved kraft. Og han gav meg det som jeg har nu. Jeg fikk det fra honom personlig. Han talar til mig, ber meg litt hødde opp og åpne hendene, og da kom en eldkula flikkvann i luftene, bort nere hødde til meg, og inn i bukjen. Og jeg føler til kraftene oppi av hødden og kvant det. Og inn i hånden, og hvis jeg begynner å løte tungen, så brenner hendene. Jeg var jo hatt det til, alt det her. Og jeg blir for sjukken. Altså, folk kom inn her, til sjaldan til undantekje at det blir vi nøkken inn her, at det ikke får 8 til 2 kunnskaper og legger hender av deg, føler gos kraft i hånden og til blågrød. Men det så bare til, altså. Det ikke, wow, hatt det simpelthen bare til, altså, som alt dreier seg om, i røver ikke. Nå hatt det bare en frukt av trænen. Hatt det en frukt av trænen. Hatt det ikke Jesus. Hatt det kunne ikke andre østen gjøre. Under, det kunne du. Nå skal du finne hver verlig sann og lærersvenner, hver verlig trænen, så skal du titte etter øren tinken. Du må titte etter øren tinken. Ja. Og sannur kærløgje, det har vi så regelig ofta sagt, sannur kærløgje ikke han som pinsanessen er ombå. Og karismatikerne, og i til større til høyla, at det bare altså størst mulig alltid, og ångan til et skøyft år, ångan til nekka formenande, ångan bare herligt og godt, og herligt elstebrauer, og god gaur brauer, wow, og nytt år, herligt, kan man god for Jerry år brauer, wow, humbuk. At det totalt falskt.
Att det fullkomligen falskt. Att det ger god till en jävlaman och en nisso. Det är nästan inte. Nej. Du kommer ut under kristenlivet, ösning att uppleva. Tungar tojer, problemer, rävliga rönsler, hajingar, och du kommer att bära en kross hvis du är en Jesus Kristi lärarsvagner, och en sannröjn alltså. Ja. Och det är slett inte en dansare rauson, och det är slett inte godlig gröna skoer, överhuvud inte. Slett inte. Det är det som tar falsko, ådlander, ulvaner säger sig vill jag fortälja till kun. Då tar det hela för Satan. Det är akkurat det som Satan bjöa i Jesus tar han första igen. Han visste ju alla hemsens dörd och säger allt detta vill jag geva till hvis du vill falla ner och tillbe mig. En stor pastor av kristenheten i det tillbyr inte Jehova god, men ankra fruktbärhetsgod inte. Fruktbärhetsgod inte. Ja. Det är slags godspad. Det som är fullkomliga vittlöd ut i hatta. Man ser som ting som är löjdesintor iva samt till avvirskavas ner, men så färra dig längt ut i hatta och bort så att du god hever alltid omkring grönso. God hever en grönso. Du färst iver, visst du färst iver om her, så färst iver om marskan. Så färst iver om marsk. Till akkurat som man ser att ta i Sodom och Gomorra hade givit sig totalt ut i homosexualitet. Ja, ta för Herren att öja dig. Och där ser man i Romarbrevet 8 att ta i dig hade ta i först älst och en lign. Och därför tillbe skapningen stället för skaparen. Och så gav Gud dig upp. Och det första som kom, det första som du särst här, till så att en av kvinnorna skiftar naturlig omgang ut vid han som är emot naturen. Och männen somlas, männen bränt och gint synen förmått i öron. Man viskande till som är sömligt och finko att det fyra till virliga vittlesynar som är haskeligt. Romarbrevet 8, 25-26. Hatte det. Du gånger i man har grönso. Ja. Och det är nekver pinsaprätikomen som är lust efter för 15-20 år sedan som kunde lycka tangera in att här vid prosperity och ta pointer mot hjärta, men är lyckas som han är en amerikaner, ja, så lätt. Men som var det tar er så djupt saknar nu utan. Och jag kan släcka lust ett om mig. Jag får ju vammel för dem. Jag kan släcka lust ett om mig. Öjnast i amerikanska prätkomen jag kan lust efter, vill lust efter, utsätter mig i öjrefyra till David Wilkerson. David Wilkerson. Eller Leonard Ravenhill. Eller Paul Washer. Ja. Eller Ray Comfort. Och Gauer. Onkel Gauer det. Än i det. Men man ska kräva att vara sera kritisk. Ja. Tar människor snacka omgant om pengar. Omgant om näka gilt lyfte, näka fast som släck är verkligt. Nej. Tar snacka om att det kommer att kosta där. Du kommer att bära en kross. Och det är akkurat det som Jesus säger. Akkurat det som Jesus säger. Akkurat det som Jesus säger. Och jag vill inte stanna modellen något annat. Jag tål inte något annat. Jag gautar inte annat än röjnan sannlöjka. Jag tror nämligen till himmels. Jag tror nämligen att vara vojser ut att jag har höjla i andan. Inte någon djävul. Jag ska inte djävul här. Jag ska inte om någon djävul. Oj. Oj. Halleluja. Så är det en dansmetsträv. Jag har inte kvult av mig nu sista 2 veckor när lockshort. Jag var inte kostnägga tog som att det. Jag var inte att det var det sista. Jag hoppas det. Jag hade bara bränt om min anta. Och nu får jag sända sig bröven ut vid flövon. 20 bröv vid 20 flövon. Till mest pinsaprätkomän. Östne karismatiker där. Och
tar farlig, tar baptisterna som langer glittner, onkurero. Og, ja. Ja. Og, ja. Det kommer på inna. Det skal det bare gjøre. Og det råkning som sannan kærløyga. Ja. Jeg får ikke lete deg for å vittløyde der nede til helvetes. Nei. Det skulle du ikke slippe. Satan slipper ikke teka og rena sannløygan fra Guds folk. Ikke talinger om. Og egentlig mot ikke til at tar atler må vende om. Atler, òsten tar djupast sokno. Tar djupast sokno. Philadelphia og evangelihuset. Tar djupast sokno. Ja, jeg sier det for jeg tar skuld og skammast. Ja. Så tar jeg sataniske falslærere. Fullt komelige. Ja. Hebreerbrev 12, hette vi holdt seg om en sørste brev. Fra 4, tid har vi ikke enn gjort motstå fram et blå strøyande mot sint, og tid har vi glemt anmenningene som taler vittekon som vi bøten, sånner moin, vann vil ikke to egen karrans, eller fall fått ta i to vil harstavur av honom. Tog kvann Herren elskar, han og hofletter kvann og en sån, kvarjen han teker imot. Herren og hofletter, hva skal ta puskar. Herren nu puskar med. Han har puskat med ikke bare øynafer, løyreferer, vi kvarst opp i øynafer 5 måneder. Ta for puran i rundt, men til just med til en annan mann. Ja. Egentlig øttest det bare god. Jeg øttest ikke menn, og vil slett ikke øttest menn, altså, du kan helt kalla meg fangst, du kan helt drukna meg, drepa meg. Hvis du har vilja, så. Jeg bidrar ikke gjøre det. Det tog kvann Herren elskar han og hofletter kvann en sån, kvann han teker imot det. Om tid uthalt i eging, god fer vi tekken som vi sånn, tog kvar sånner han, kvann fægren ikke. Kvar sånner han, hva det for en sånner som papi hans har ånkan til hva skal han bliva til, Alvara? Jeg skal si det hva han bliva til. En lovløsning, og en halva han lorst enda, som ikke doer til nekka rattvisesverk. Det kan ikke være nekka godsbaden. Kanskje, uten naturlig, så har jeg menneske haft en vanlig en pappa. Jeg ikke sluppen at tudja meg akkurat som vi har vilja. Hvis jeg har gjort for kjærst om en løyve, så er vi så sannelig for kjøyra for det. Ja. Men omkant du sunde bartur, omkant du men jeg blir opp, bæg av min naturliga pappa, og så er han så sannelig av min himmelska feir. Og jeg elsker han for det. Det sier bare akkurat som er. Ja. Om tid veri utan eging, hver og jadler lottekkarar, ta og tid auekta bøten og ikke sinner, sørst du? Så har en omgang det at det sort et auekta bøten. Det er ikke godt. Jeg vil ikke være noe auekta bøten. Jeg vil være et ekta bøten. Ekta bøten, tja gode, sonur. Her er det at vi haft fedrar kjøtsokkara som rattløyde okkon, og vi vart ta en viring. Skulle vi ikke mykje heldur være og undergivne i for færen et anton og liva? Vi tar det viring for okkara jæresko pappen tøydar sett okkom på plass. Jeg håper du har haft en pappa som anker du har sett på plass. Ja, annars har du ikke haft en pappa. Og det menn, det er for aller flest nekker gjelder lost endar under valden av sånne kono. At det alt kommer fra Satan. Vi ser sataniske janstøvne som Satan vil spøy på hjørne sørste 15 årene. Han vil knusa familien av såntor. Det er akkurat never. Ja. Jeg utrolig gammaldags. Jeg kunne fortelle liv i 1800-tallet. Så jeg døm i alt bare ut fra Bibelen. Så jeg kunne fortelle skulle livet for 2000 år siden. Bibelen evig, hun Guds tankar, hun Guds standarder.
Jeg tror man ikke reka vi tøyarantan to, og vi omstående lengt borste fra herren til han kommer atter, riken av tøyarantan hon, når så fast planta av Guds åre som det kan være. Og det min fotla mening å være til. Altså hvis heimeren sier at Guds åre sier noe annet, så kan heimeren røye og renna. Guds åre har rett, og i hver nikk og prikk. Vers 20. Du tar sannelig av nekra få det av okkon etter tar egna tidsje, men han fyrir gagn okkara. At vi måtte være lottekare og høyla løykansare. God det okkon fyrir vi skulle få løykast på honom, gjera som han, hoksa som han, løykast på honom. Du ikke Guds baden, utan du som god. Du skal være som god. Som god. Til. Og det ikke nok at du sier det være anstøkt antall i tungen, og så lever du som djevelen sjálfur. Nei. Du skal være tverstur jøkken høylur og herrans suju, halgavur, vaskavur, fullkomlig 100% tverstur jøkken. Helst ikke Peter vært her? Helst ikke Paulus vært her? Helst ikke Jakob vært her? Helst ikke Stefan vært her? Ta der støynavn til deg is? Helst ikke Filippus vært her? Ta han for rennende etter vagnen til hirmannen, hørte i halve andan tossa av seg? Og pointet at han altså flott i halve andan. Helt han være et kasta skit i ampo, stinkende av heimen hon. Nå kommer ut av en hårhuset, og så stod vi ganske ut. Og etter porno, nei. All døyles ikke. All døyles ikke. Nei. Men Ananias og Safira, ja, tenk døy jo. Heilig anden drep deg. Jeg vant til vidt, heilig anden har sagt meg det. At i sørste tog, og i samband med det, han har sagt meg til at det er for å komme tver vetingar av Jesus kommer atter. Og den søttene kommer å være så djup at mennesker kommer å dødja. Mennesker av møten, mennesker som kommer nær heilig andens nærvær og ta. Vi er en hyklerisk hjärsta. Vi er en likvande hjärsta. Og i beste aldri. At det kommer bare dodja. Ja. God drøsning en drepare. God drep. Kora, Abiram og Datan. Og tar harskali. Som røst seg opp med Moses og Aaron. Gjør en åpnest og gløtte der opp. Herren gjør det da. Og vet at Herren kommer kjøtt at åpne helvete og Herrens angel kommer å bleka milliarder av oss av falskene i helvete som reker hans frelse. Hatt det den god som tid snakker om er så deilig, elskende. Han har aldri sagt til nekkeren vend om annars først i helvete. Jo, det gjør han vurst. Og han blekar så aldri i helvete. Og hvis du ikke får vende om gale, så vant jeg to ved røyne av tøymon. Som sier hatta. Ja. Jeg har hørt det her. En større parster av kristendommen i førjen det er tvørste tjøkken falskur. Tvørste tjøkken falskur. Det har hørt en annan gledebåskap. Det har hørt om en annan Jesus. Og det har så dundrand finnes en annan anta. Og til ikke holde i anten. Det må ni stå ved frontene. Så jeg har lagt med 100% etter at loja sannløykan, akta sannløykan, og tala han, og standa vi han. Og er bare blevet hettavur, og blekavur ut, og asbuttur, ja, nå er jeg ikke faktisk asbuttur, men hettavur, er tøymen som kallar seg Guds bøtten i det. Tidligere fariseerne. Fariseerne som støyna av Stefan til deg is.
tar støyna av en mann som elskar Guds lov i sin hjärsta. Tar kjent ikke god en gang. Tar hadde slett ikke Guds lov i sin hjärsta. Tar støyna av en mann til deis, som var en andans mevor, som var en gerar i årsins, som garanterer hei Guds lov i sin hjärsta. Som ikke lei, ikke stjål, ikke hei æra godar enn herran, æra i fære mevor, helt kvulda en høylajan. Og så vidare. Elskar i god av öll sin hjärsta, vi at haldansar år. At du elskar god er slett ikke til at du sier de elskar han, og stender vi til hånden oppratton framfor øre mennesken, og synger lovsanger tryggart her. Det er slett ikke til at du elskar god. Slett ikke. At du elskar god, det er at du elskar hans lov. Og han er gømt til din hjärsta, du vil ikke synte med til honom. Det er at elskar god. Allt det andra hycklar du i. Nå har vi kjøtt oss en tøyma. Jeg vet ikke avfyrne byrja tåsa, og så tås jeg bare. Hele anden rørna på imme. Jeg føler en sånn kraft oppi hatten noen. Kraft i henne. Men de kunne godt tekka støynar opp og støynar med til deis, som til støynar av Stefan. Det er vært en vittnesbord for meg, og det er vært en vittnesbord med å tekkun. Så gjør det så vel. Men jeg byr for tekkun. Men Herren gjør at tekkun nøy til omvendingar. Tekkun lovløses mennesker, som har forderva alt Jesu likan, og fyllt av Jesabels anta. Vend de om og kom til sannløygan. Da Jesus kommer atter, høyt øyelig kjøtt. Og tog gjør vi til så avværingene. Og til ikke å gram av hetere, men jeg må gjøre det. Tog at jeg elsker saler av sonnen. Jeg elsker saler av sonnen. Ja, det vil jeg gjøre. Det velger jeg gjøre. Og i Jesu navnet, det er akkurat det. Her er et vers her i 1. Johannes brev, kapittel 3, vers 9. Her stender hver som helst, og er fødder av gode. Nei, vers 20 er det. Og Jesu er bøten Guds eisøyn og bøten djevelsens. Hver som helst, og gjør ikke rettvise, er ikke av gode, og heldur han som elskar ikke brøver sin. Sagt du? Hetta skilur Guds bøten og djevelsens bøten sundur. Det er til at Guds bøten tei gjera rettvise, tei fremja eller inna rettvise. Tei er vi øren åren, gjerar årsins, og tei elska brauur søyn. Elska brauur søyn. Ja. Det er tvei tegn. Det vil si at djevelsens bøten tei gjera inna eller fremja ikkje rettvise, og tei elska ikkje brauur søyn. Men Guds bøten tei gjera. Ja. Og jeg har så ofta snakka om at hva sannur kærløgje er. Han er ikkje nekkar humanistiskur kærløgje. Han er ikke en sånn kelande kærløgje som bare gautekur alt og omkant sier nekka for friskilt. Nå, det er hykl. Det er slett ikke kærløgje over over. Jeg har faktisk snakka norsk nekka om at her, at sannur kærløgje han kan enta slåa. Han kan enta slåa. Guds kærløgje, hans lær. Det stender i Hebreabrevet 12 at Guds lær herliga kvant hans son som han tekur et seg. Ja, det er sannur kærløgje. Nei, den sanne kærløgjen jeg vil oppleva fra mine brøren, det som stender etter om man hadde høyla som ordentlig var sannur kærløgje, det var tar som
var gåur vi med, men som østene kunne avtale. Ta det var bruk for tog. Ja. Og det talte til. Og til så gikk ikke båda veier, av og til. Til det som stender etter. Til sannor kærløyge. Han ikke kavalete. Han ikke hykl. Til ikke kærløyge. I behøver ikke at jeg tiger bare, og jeg sutter alt møvlet, og at jeg tiger bare, og at jeg slett ikke sier sannløygen om alt ting, det slett ikke kærløyge i behøver. Slett ikke. Nei. Og det som jeg også har sett til at mine brøver som virkelig har elsket meg om mine løyve, altså tar av å være gav, altså vi er gav vinner, bygge sammen og være vinner, kunne gjøre alt mulig sammen, men han var også kunne give avtaler og avbrøsler vi kvart kraftigere bårveier, og norsk det var fått vi kvart, men tar ordentlig vinner, tar ordentlig brøverne. Ja, her det blivit ordanatter. Her det alltid blivit ordanatter. Tog jeg til talt til, katåler til. Tog jeg at det blir ikke til at her var noe andalet liv som du har nyrsåsene liggen og hykl. Det blir ikke til. Altså, høylig anden er ikke parster av tog. Han sannløygans ande, og til akkurat som til at vi er jo kommet inn i en familie, og vi vet at i en familie, her skal sørendans med tålesintor, det skal tåle bæge gaua der, og østene, ja, norsta samar der, det er bare så, ja. Nei, tar brøverne som er ordentlig at du har suttet, mine sånne brøver, tar av ankotøyne avtale med, og sagt så at jeg forstod det, men det var ikke behagelig, og så videre. Men det var til motgagn, legg til merkes. Men disse her falsko, som er suttet i det som falsker, tar det omgang til funnet på den. Tar bare smultust, og ble vi smulast, og hadde en masko, men skulle nok bektale av først, og likva og be åt og anna. Men tar som var sanner, bønt opp i ansiktet av meg, tar lo ikke, tar bektale av ikke, tar stungum ikke rikken. Nei, det gjør det da ikke. Så hette er tvei ting, at gjøre rettvise, og at elska. Folk var ikke hva elska er langer. Folk er ikke annet hva elska er langer. Nei. Man kan bare se, man bare til her vi tankærløkene som bare kan finnes i en familie. Altså bøttene for foreldrene og ean som de får fra sine foreldrene. Hvis du kommer ordentlig tatt, og i rønt og veru etter en menneske, ja, så kommer sannløgjen fram. Sannløgjen kommer fram om det, og om hin personen. Og ja, kan sannløgjen ikke kunne standa bare akkurat som han er, så var det omkant vinner, altså. Så var det omkant vinner, nei. Ja, så elskar det heller ikke hva en annan, som brøver, det blir ikke til. Legg mest til, vi er brøver. Ja, men er vi brøver og systrar, så vi i som familie, det akkurat hva det er. Ja. Jeg har snakket om det før, at det var en eldre med av toften som han har forskjellt dem så ytla at jeg er ilt av de 20 år. Men om han hadde høyla, så dog jeg sutja til det, han søren dans som jeg elskar meg. Han så søren dans som jeg elskar meg han meveren, og okkon som sautu her, okkon unko som han flangti av. Han elskar okkon. Og hinne som han gikk til, som ångan de har sagt nek, og som stadigvæk enga min størn smøylu, bare smøylast, det er ångan de elskar meg. Nei, ångan de elskar meg. Nei. Det er ikke kommet å vitja meg hvis jeg var sundeknuster så i landskjøkhusen. Det er ikke kommet å vitja meg ta til. Nei. Nei. Så at det her jeg vil lengst se. Jeg vil lengst se at det her. Sannur kærløyge, han fyr så djupt, han fyr tvørst i jøknende. Han fyr tvørst i jøknende, atlant en person.
Jesus älskar till tvärst och jökn. Vad står det? Han älskar med tvärst och jökn till det öjnaste gott. Alltså tvärst och jökn, han döje fyra med 100%. Till akkurat det. Så när jag vet älskar på en annan. Och för vi kommer här till så vet anka vi kommer. Och det kan vara vi ett åttan smål. Jag säger det kan vara vi ett åttan smål till lika mycket. Jag tror inte kärsten gör det.